Har du noen gang tenkt på hvor du er, hvordan du havner der, eller hvor du skal hen? Uten kontekst så er det her selvsagt store og fundamentale spørsmål. Jeg skal ikke gjøre det for komplisert. Om ikke sportsfisking nødvendigvis er meningen med livet, så tenker jeg at det lett kan sies å være meningen i livet. For det må være en mening i det. Det er det denne filmen handler om. Så da er du advart. Stein, en god bekjent fra Sørlandet, hevder at sportsfiskere går gjennom livet i 4 faser. I første fase så handler alt om å lære seg det grunnleggende. Det å knyte en knute, grave makk, tre makken på en krok, få duppen, som er en gammel vinkork med et spor i, 5 meter ut fra tåspissen. Og få alt til å klaffe i et første iherdig forsøk på fast fisk er et mål i seg selv. De færreste husker særlig av denne fasen. På spørsmål svarer de fleste at det har de gjort hele livet, så lenge de kan huske. Etter at du har lært deg det grunnleggende, så går du over i en fase hvor alt dreier seg om å få mest mulig fisk. Selv om størrelse ikke er irrelevant, så er det volum som gjelder. Å vente på ferga mens man var på ferie til Lofoten var ikke tapt tid. Det representerer muligheter. Ungdomstida tilbringes i en orgie preget av insekter, død fisk, nylonvase, for korte støvler, sluk i alle regnbuens farger. Alt skal prøves. Du er ustoppelig. The bag is the limit. Så, på et stadium så handler det plutselig om størrelse. Fase 3 er kvalitet, ikke kvantitet. Småseien på fergeleiet i nappstrømmen er ut. Der er det forresten brun nå. Du oppsøker nye plasser hvor noen har kviskret deg i øret at der finnes stor fisk. På vidda i ei elv, kanskje til utlandet. Eller et av de tjernene hvor gamlingene satte ut fisk. Du raffinerer metode. Måten du fisker på definerer deg etter hvert som person. Vis meg utstyret ditt, og jeg skal fortelle deg hvem du er. Det her er kanskje den mest sære fasen, men også den som definerer det. Sett utenfra så er det her galskap. På linje med å sprenge maraton eller sparke fotball, vil jeg si i all beskjedenhet. Her er jo et åsted for mye dramatikk. Her er det tatt store fisker og Johan J. Eire havarerte med helikopteret 1 kilometer opp i bakken. Var det der han gikk? Helvete, satans mygg. Mygg, helvete. Siste fase handler om å være på tur.
Det ikke lenger så viktig å få den største fisken. Det turen som teller. Jeg tror I alle fall det var det han sa. Et slags nirvana, en åpenbaring. Det siste sa han ikke. Knut, min gamle turkompis fra vidda, kommer I erindring. Han kunne sette med kikkerten og undres, eller lage bål mens fisken vaker, eller rett og slett ta seg en blund midt på dagen. Jeg skjønte det ikke da. Jeg ikke sikker på om jeg skjønner det I dag, men jeg skjønner mer av det nå enn jeg gjorde da. Et fiskeri kan altså beskrives som en reise I 4 faser. Å vite hvor du I denne reisen interessant av 2 grunner. Du kan aktivt bestemme deg for å være der du og være fornøyd med det. Eller du kan gå for endring, med den risikoen det innebærer når du må lære noe nytt. Hvor du har vært uansett bare historie. Hvis du ikke interessert, så spiller denne historien mindre rolle. Det blir bare bilder fra et øyeblikk. Men det egentlig helt greit, det også. For min del så tror jeg ikke at reisen lineær. Jeg tror vi går inn og ut av de her fasene hele livet, mer eller mindre bevisst. Jeg blir en bedre fisker hvis jeg bevisst endringer. I alle fall liker jeg å tro det. Nå vel, det her kanskje komplisert. Audun, myk oss opp. I et par sesonger så fokuserte jeg nok så intensivt på å lære meg å fiske laks. Stenger, snører, store og små fluer, opp grytidlig, I seng sent. Køfiske, et salig kaos, egentlig synes jeg det mer stressende enn gøy. Det sagt, det fortsatt lite som slår følelsen når du vet at en stor laks dykker med flua di I kjeften, og du skal sette tilslag. Jeg skal innrømme det. I fjor hadde jeg åpningsdøgn på laks. 16 minutter etter sesongstart, precis klokka 00:16, så kroket jeg min hittil siste storlaks.
på brekket, i mørtene, alene, på fjerde kastet. 11 kilo. Tolv timer senere ble det slått nasjonal alarm. 24 timer senere så var jeg og elvevakta alene i elva. Vi så på hverandre, så dro vi også. Jeg bestemte meg for å sette laksefiske på pause. Ironisk nok så ble årets sesong mitt livs nest beste sesong etter laks. Det har vært bifangst, og det var en befrielse. Det var mye læring. Ingen storlaks, ingen forhåndskjøpte kort. På jakt etter sjøørreten så kom jeg stadig over laks. Det er jo ikke en overraskelse i seg selv. Jeg skulle holde meg til sjøørret. Litt tilbake til å lete, sånn som før. Litt mindre folk, kanskje. Men mindre folk kan du bare håpe på. Nord-Norge er ikke lenger uberørt natur. Begrepet berørt natur passer bedre, på alle måter. Det er like mye turistfiskere i Finnmark som det er nordlysturister i Tromsø, bobilturister i Lofoten eller skikjørere i Lyngen. Mange av de virker generelt mer opptatt av kvantitet enn kvalitet. De er ikke på tur, sånn som Stein beskrev det, tenker jeg. Europas siste villmark er på billigsalg. Det virker som ingen er interessert i kontroll. La meg tilføye, det er sånn jeg ser det, og hvem er jeg om ikke jeg er en av de? Jeg dro nordover tidlig i august på jakt etter sjøørret i elv. Små elver uten et stort navn. Enhåndsstang, mer på tørt, mer på tur.
Det var 80-tallsår i år, og da er elva full av pukkel i august. Det er både fascinerende og uhyggelig på en gang. Her ser og lukter du liv og død samtidig. Så sent som jeg var, så var det ikke bitevillig. Og gikk de på, så var det ikke etende. Der jeg var, så var det enten pukkel, vanlig laks eller sjøørret i kulpe. Sjelden så er de sammen, og da de var sammen, så fordelte de seg. I august så det ut som pukkelen ville ha 20 cm vann, mens ørreten og laksen holdt seg der den vanligvis står. Den kjempa til det siste. Det skal den ha. Da jeg kom nordover rundt 10. august, så stod det på Fefo sine hjemmesider at de ikke anbefalte å sette ut fisk. Med andre ord, hvis du ikke slo ihjel fisken, eller avlivet den, så anbefalte de at du ikke kjøpte fiskekort. En ny sommer med rekordhøye temperaturer gjorde at fisken rett og slett ikke tålte en release i det varme vannet. Det vil si, det er catchen den ikke tåler. Kampen for livet. Det var irriterende, for jeg tar ikke på langt nær så mye fisk som jeg får, og de store går som regel pent ut igjen. Heldigvis så dropper temperaturen fort. Den har en tendens til å gjøre det i landet mot nord. Ha det, kompis. Takk for hjelpen. Steinar inviterte seg meg på tur i år. Det er mange år siden vi fisket i lag, en gang i en strøm i Lofoten. Jeg tror ikke vi fikk noe da, og Steinar har ikke fått så mye senere heller. Steinar og jeg har et fellesskap som er tuftet på skikjøring og matlaging. Som fiskere har vi ikke nivellert oss utover den turen i Lofoten for mange år siden. Så da ble det å avklare noen av de mest prinsipielle forholdene tidlig. Like barn er bare tilsynelatende lik, dersom de ikke er klar over ulikhetene. Selv om det ikke er fisk her, så får jeg ikke lov til å si hvor vi er. Men det jeg kan si er at de dyrene det er mest av her, de har 4 bein og horn. Hvilken landsdel kan jeg ikke si, men de som bor her snakker språk som er vanskelig å forstå. Så det betyr vi er liksom ikke Tønsberg, for å si det sånn. Men hvor, som sagt, det er en hemmelighet. Det har Tom sagt, at det der er så viktig at vi står ved det. For ellers kommer alle til å dra til dette mygghølet her. Alle! Og da mener jeg, alle som på en eller annen måte vet hva man kan bruke stang til, de kommer til å dra akkurat hit hvor vi er nå. At vi ikke var helt enige om mangt, ga verdifulle diskusjoner som jeg satte pris på. Å bryne seg på prinsipper er egentlig godt. Jeg tror han også lærte seg et og annet. Kanskje jeg kunne få hilse hjem? Ja, hun alltid sender en liten. Veldig bra. Ja, men dette her er veldig fint. Med en merkelig tilfeldighet så havna vi på et årlig tradisjonsfiske i Auchi, en liten bygd på Innlandet. Det var tilfeldig. Vi spurte en gårdeier om det var greit å gå over marka for å komme til elva. Gårdeieren var ei ho, og hun var svensk. Ikke brydde hun seg så mye om hverken ørret eller abbor, så vi skulle bare gå til elva, sa hun. Og når vi heller ville se hvordan de satte siknot på gammelmåten, så skulle vi dra litt lengre bort. Så vi gjorde det. Vi var de eneste som ikke var lokal. Jeg tror vi var de eneste som ikke snakket samisk. Men de tok oss godt imot, og det var fantastisk stemning på en ellers grå dag. Det ble snakk om både oss og dem. Vi spurte hvordan de fisket, og de spurte hvordan vi fisket. De spurte oss om vi beholdt fisken vi fisket, eller for å si det så vi ble spurt,
om vi bare kysset den og satte han ut, og så flirte de. Det var god stemning, men jeg kjente et stekk. For 3 år siden, en helt annen plass, på vei til vannet, så havnet jeg i en diskusjon med en lokal som mente at jeg ikke kunne gå der jeg gikk. Han var forbannet på søringa, som han sa, som kom opp og gikk i kjøleskapet hans, hentet fisken hans, og, som han sa, kysset den mens man tok bildet og satt fisken ut igjen. Finlenderne, fortsatte han, de slår han i alle fall ihjel. Jeg reflekterte litt da. Jeg reflekterer litt nå. Smilte da og smiler nå. For som sagt, jeg er en av de som tar meg til rette her. På tur med allemannsretten som hyrdestav. En ting skal jeg ha. Jeg kysser ikke noen av de fiskene jeg får. Imens er dagens andre drag med nota gjort. Det var relativt god fangst. Hele bygda, og Steinar og jeg, fikk være med på noe som ikke lenger bedrives aktivt. Det er heller ikke alle bygdelag som inviterer på fest i teltet, stekker en papptallerken i handa på det, ber deg sette deg på gulvet hvis det er opptatt på benkene, og så får du ete fisk rett fra gryta så mye du orker. Det var befriende. Jeg er takknemlig, ikke for at vi ble invitert, men for at jeg bestemte meg for å dra. Det er jo ikke gitt at man offrer egne intensjoner når noen andre spør om du vil se hva de gjør. Det blir enklere å stå i elva eller i vannet og piske hvis du har noe godt å se tilbake på eller gleder deg til. Det er mange nok timer uansett hvor du er i fiskeriet ditt, at du bare står der, og ingenting skjer. Stein har et poeng. Fiskeriet er en reise, som forhåpentligvis aldri tar slutt. Det er kanskje greit at jeg ikke vet hva det ultimate nirvana er, hvis det finnes. For hvis jeg visste det, så var det kanskje ikke like artig å fortsette reisen. Jeg vet ikke om denne historien gir mening. Det var kanskje viktigere å lage filmen enn å bli ferdig.